plutselig Skjærvik på plass igjen. Et eller annet som skjedde der, men vi har sparket I gang matchen, og det 11 mot 11. Fra mot Hamkam. Dette Rasmus Eggen Vinge. Strålende innlegg. Der får Bakenga muligheten. God ball. Curtis Edwards kan ta skuddet. Låser det ned, venter på Ottesen, og da åpner det seg rom inne sentralt. Får altså trukket av med Hedenstad Christiansen. Ibrahimaj løfter den helt motsatt. Det en god mulighet. Har du sett? Få bra klem på den nå. Dette Cabran. Innlegget godt mot Bakenga, som på hugget. Gjermund Åsen. Surlantesen får slått inn, og det et godt innlegg og en brukbar avslutning. Men ikke god nok fra Ibrahimaj. Men han finner posisjonen og en trussel. Det helt strålet, Gjermund Åsen løfter blikket, finner Ibrahimaj der. Det har vært skumle på innlegg og dødballer. Første 17 minuttene her, de rødkledde. Edwards til Sturla Ottesen. Her vi Rasmus Eggen Vinge. Kranses, men vinner ball tilbake. Det sterkt det. Eggen Vinge her. Han får ikke kontroll på den, og så får han ball I retur. Og dette ikke over. Kostadinov slurver Lillestrøm I klareringsspillet. Og da kommer muligheten. Den følges til døra der Kevin Cabran. Det strålende forsvarsspill av Philip Slørdal. Inngripen av Hedenstad først der. Så det gode ballballere hos Stabæk Sevi som P-arbeider. Kommer innlegget. Det faktisk helt nydelig forsvart av Slørdal. Fått lite spilletid, men spiller I dag. Her har vi corner fra Edwards. En drive ut! Simen Wangberg som får rodet på den. Lag ut på her, men nå får Lillestrøm en mulighet. Ibrahimaj på vei inn I boksen. Det en god ball inn! Det en fin mulighet for Henrik Skogvold. Gjermund Åsen. Her under Curtis Edwards. Strålende gjort av Gjermund Åsen. Surratesen der, får blokkert. Blir en corner for Lillestrøm. Klare beskjed der Gjermund Åsen at han vil ha Skogvold mer på plass tidligere, kan det virke som. Inn på mål, så han kan få slått den ballen inn I tide. Ibrahimaj. Mot første. Får også avsluttet der Gjermund Åsen. Kommer seg til muligheter her Lillestrøm. Brukbart slått det. Det godt slått. Lillestrøm står høyt. Settes opp mot Cabran, hvor de tre mot tre der oppe, men det gjøres en solid jobb. Her slår det av. Skjærvik det vel. Isak Pettersson. God valg til Rasmus Eggen Vinge. Surla Ottesen. Tunnelpassning kommer ikke fram. Ibrahimaj. God I disse situasjonene. Han sterk. God med ball. Godt gjort. Finner Gjermund Åsen. Innlegget fra Åsen. Overalt og nesten alle får komme seg til avslutning der, Philip Sjørdal. Ser det ut til å være det siste som skjer. De ligger jo tross alt der de ligger.
interessante matcher og det spilles samtidig. God forsering her av Kaiko Sadino. Cabran med, Bakenga med, egen Vinge med. Blir Cabran. Godt gjort av Cabran, og han tar skudd også. Der Hedenstad Christiansen. Det glittrende gjort av Kai Costadino. Mats Hedenstad som på jobb. Ja, tøff situasjon. Hjelte Vetti som gjør en solid jobb. Egen Vinge kommer seg løs. Bort med en, tar med seg Curtis Edwards siden første serierunde. Uba Charles hentet I vinter. Var klubbløs og hentet for noen uker siden. For Stabæk. Så skott mot første, og der kommer skåringen! Kapteinen tar ansvar for sin besetning! Simen Wangberg, dere! Også I første omgang. Helt glittrende slått corner. Den flyktes videre fra første. Kaiko Stadinov sin fot fantastisk. Nå blir det nye premisser I feltet, og den faller til Wangberg som setter den. Og da skal det bli interessant å følge fortsettelsen her. Spennende matcher rundt om I Eliteserien, og Haugesund har tatt ledelsen mot Strømsgodse. Og da kommer nesten utligningen der. Mathis Bolly. Slått igjen, og der Isak Pettersson. God Lillestrøm-sjanse. Veldig frisk der, Vinge. Åh, det rett over hodet på Bakenga. Så Skaarud som kommer inn for Vebjørn Hoff. Ble 16 år for en måned siden. Kai Costadinov går av, hatt en fin match, Costadinov. Erstattes av tidligere Lillestrøm-spiller Fredrik Krokstad. Så da ble det bare et enkeltbytte for Stabæk. Stod klare med to spillere der, men holdt igjen, og så det kjempe. Bråk her. Se på det her. Adrenalinet bryser, det koker I høstmatchen. Det så mye som står på spill. Det så tett, og det så jevnt, og det har vært mange dueller. Og det koker over. Svein Oddvar Moen skal løse denne situasjonen. Holder til seg Mathis Bolly og Niklas Valstad. De to kampene. Nede I brystlomma. Gult kort til Valstad. Gult kort til Bolly. Det blir en brytekamp også. Blir de bare liggende mot Wangberg. Ja, det en god jobb av Charles her ute. Strålende gjort av Uba Charles. Også. Og den slås unna. Og vi to minutter over annonsert tilleggstid. Og der
Stabæk vinner det. De vinner 1-0.